Velkommen til forum i dag. I dag tenkte jeg at vi skulle snakke om koronasmitte, og vi skal ta for oss hva som avisene skriver om, og det skriver om korona hele tiden. Uansett hva som land du er i verden i dag, så skriver en om korona, fordi at 183 land, hørte jeg siste tallet, slåss nå imot koronasmitten. Og følgesvenn i håndvesken er blitt sånne spriter på hendene, og dessuten så, Fingerle, du har fått på deg masker også. Ja da, og du må det, ta av deg. Du er bare sammen det, med meg nå. Vi kan kalle det ansiktsmaske eller munnbind. Eller munnbind. Men nå, og vet du hva? Ne? President Trump, han har befalt alle sine undersåtter, 300 millioner i Amerika, ja, at når de går ut, så skal de gå med en slik greie her. Ja. Og har de ikke en sånn munnbind, så har det vært umulig å få tak i forretningene, ja, for lagret slapp opp med en gang. Ingenting var forberedt. Du må ta det av deg nå mens du snakker her. Det som er problemet med denne her er at, ja, er at selv ikke min kone klarer å komme over den norske terskel. Mm-mm. Fordi at det er nemlig sånn at vi har en norsk terskel. Der er en sikker måte å stoppe 90% av all smitte på. Det er den billige løsningen, den heter munnbind. Den stopper ikke all smitte, men den korona, reduserer det kraftig. Den reduserer det med 80-90%. Ja. Fordi at det er dråpesmitte, så det går ut av munnen min når jeg snakker. Mm. Og det går ut som en mitraljøse hvis det nyser. Mm. Nå trodde vel enkelte av tv-seerne at de kunne bli smittet, men det kan de ikke bli, for tv-skjermen er helt trygg, og jeg har ikke hatt korona. Jeg skulle ønske jeg hadde hatt det og var ferdig med det, for da kunne jeg gå fritt rundt og håndhilse på alle og klemme igjen. Det hadde vært som å komme ut av noe som er veldig viktig å iaktta, så lenge situasjonen er sånn som den er. Men saken er den at vi har valgt den dyre løsningen, og det var helt nødvendig. Og vi må gratulere, vi er jo kritiske til regjering og storting og politikere, rett som det når vi snakker om Israel. I alle fall du. Så faller de faller jo helt sammen, fordi at de ikke kan sin historiekunnskap om folkerett og Israel og Sanremo-avtalen og Palestina-mandatet og alt det som de burde kunne av demografi og jødisk og arabisk bosetting, og at jødene for eksempel, de tidoblet levestandard for araberne. Men ikke nok med det, de tidoblet også folketallet. For når jødene begynte å komme, så var det bare et par hundre tusen mennesker i hele området, ja, og snart ble det millioner arabere og jøder. Så alt dette vet de ingenting om inne i Oslo. De er helt blank. De kunne lest i våre blader et ord fra Jerusalem, Norge i dag, og for eksempel senter mot antisemitisme info. Men nå skal vi skryte av de. Ja. Det var det som var. Jeg måtte ta kontrasten for å skryte av de. Og de har gjort en fantastisk innsats for å først bremse, og så ble strategien å slå ned koronaviruset. Og den klarte de i løpet av påsken. Ja. Og vi er blant de beste i verden. Mm. Sverige har ikke klart det. Danmark har valgt en litt annen strategi. Men Tyskland har klart det. Tyskland og Israel har klart det. Israel, og Finland faktisk. Israel er aller best. Mm. De har klart det dobbelt så godt som oss, ja, å slå ned dette viruset. USA har også klart seg veldig bra. Men ja, vi hører stadig på NRK at de har ikke klart seg. Men det er det samme greien som Israel. Ja. Så sant USA skal nevne, så hopper en bort fra all statistikk, ja, alle hørte, fakta, men, alle tall, og så kommer en med eventyr. Jeg hørte på TV at en av reporterne der var NRK, sa da at Trump hadde riktig nok stanset flytrafikken fra Kina 10 dager før noen andre kom på at det var en god idé, og imot alle ekspertene sin anbefaling, men til applaus fra ekspertene etter at det faktisk var gjort. Det hadde Trump gjort, og det innrømte han. Men så sa han, det har ikke skjedd noen ting etterpå. Han sa at det ikke hadde skjedd noen ting i Amerika. Hvorfor? Til og med USA-korrespondenter sier det. Ja, men det stemmer jo ikke, for nå har vi tilfeldigvis, var vi i Amerika når dette her skjedde. Og 2 dager før Norge så stengte han flytrafikken mot Europa, bortsett fra England. Og vi fikk
var fulle av øyre med å komme hjem. Vi hadde en time for å nå siste fly. Ja, vi måtte skynde oss å nå siste fly. Det kom noen fly etterpå, men det var med unntaksbestemmelser. Så vi nådde med på håret det siste flyet hjem ifra Amerika. Du ville nekte meg å dusje, fordi at vi hadde tid. Ja, fordi at vi fikk så dårlig tid. Og i tillegg, men i tillegg så har jeg nå fått beskjed fra Amerika at vi har rett, fordi at vi eier et hus eller en hytte i Amerika, så har vi rett til å få 100.000 kroner i støtte av den amerikanske stat, fordi at vi tape penger på grunn av koronakrisen for at vi har leid ut dette huset. Ja, for det gjør vi jo. Ja. Altså vårt senter for tro og frihet som er nyopprettet. Som er meningen med dette huset eller hytten, ja. Som kan ta noen til kurs. Ja. Det ble jo stengt straks det var åpnet. Det var ikke, vi fikk ikke tid til en skikkelig innvielse engang, før vi bare måtte stikke fordi at flyplassene ble stengt. Ja, så dette, ikke, flyplassene har vært stengt, og all næringsvirksomhet, reise mellom stater, ble sterkt redusert, også i Amerika. Så egentlig gjorde de 14 dager på forhånd, der som vi gjorde i Norge og i Europa. Så det er ikke sant at det ikke er gjort noe. Hvorfor denne kritikken som er så ute av... ut av realitet da. Du skjønner det som de har gjort. Ja. Altså, vi kunne jo vente bedre av... Nå skal vi altså rose regjeringen, for de har slått ned dette viruset. Erna har vært en hærleder mot dette viruset, for det er jo en usynlig fiende. Og Jens Stoltenberg kritiserte ikke Amerika. Nei, NATOs generalsekretær, han har sett sannheten hele tiden. Han sier vi deler. Så vi skulle jo ønske det at hvis... de skulle bytte regjering, så går det jo ikke an å bruke andre enn Jens Stoltenberg som statsminister. De andre som er kandidater, de klarer ikke å takle denne situasjonen. Nei, jeg var med på samme og ikke andre situasjoner heller. For det de sier om Amerika, det er jo rivruskende galt. Smittestatistikken viser jo det, at Amerika ligger bedre i laget, midt i laget. Antall døde i forhold til smittede, det er mindre enn i Sverige. Og det er mindre enn i England, og det er mindre enn i Frankrike, det er litt mer enn i Tyskland og Norge, ja. Og mye mer enn i Israel, så det er industrilandet som klarer seg aller best, hvilket vi også hadde forventet, fordi Israel er eneren og det beste demokratiet mellom nasjonene. Men la oss nå si at, sånn at dette her kan gå veldig galt. Dette er ikke over. Men det står det en ting til som Trump sa mens vi var der borte. Da var det at han håpte at våren tok knekken, at sommeren tok knekken på dette viruset. Det vet vi jo ikke sikkert, men det er noen... Han sa ikke det tok knekken. Nei, han sa det kunne bli bedre. Hva sier vitenskapen da? Bergens Tidende tok dette opp nylig. Ja. Og vi har avisen her i bunken. Ja. Og de sier at Trump har sagt, og nå, nei, det var Aftenposten kanskje, det var det? Det var Aftenposten. Ja. Den er litt mer konservativ enn Bergens Tidende, selv om det er de samme røde i alle skipsstedavisene nå, som styrer og regjerer. Det er blitt en journalist nå som skriver alle avisene. Før var det jo forskjellige redaksjoner med forskjellige synspunkter. Mm. Nå er det de samme hovedartikler. Alle avisene, så skal de ha opposisjonsavisen, så må de jo lese Norge i dag. Ja. For alle de andre, det er mer og mer en felles avis. Mm. Vi må ha dugnad for å fremme fakta, sier de i Aftenposten. Ja, det var... Ja. Og det er en del. Nå fremmer vi fakta. Da holder vi på med det. Denne Skipsstedavisen, den var kommet til at Trump faktisk hadde rett. Forskerne er enige. Av en eller annen grunn så kan vår og varmere vær virke positivt og dempe ned et virus. Ja, forskerne støtter Trump-påstand, står det her. Varmere dager kan ta livet av viruset, sa president Donald Trump i februar og ønsket seg i april. Og nå sier de at ja, han hadde nok. Ja, forskerne mener det. Ja. Men dette er jo selvsagt en empirisk greie. Ja. Så her får vi jo bare undersøke om det gjelder også koronaviruset. Jeg for min del tenker jo det at her har vi et virus som er en dødelig fiende i 1 til 2 år. Og da må vi velge den billigste måten og mest effektive måten å bekjempe det på. Mm. Og det er faktisk Trump som har gått ut og sagt
at alle som går ut bør gå med munnbind. Jeg tør ikke gå med munnbind, for enhver bergenser er akkurat som en østlending og nordlending og sørlending. Vi er ikke som kineserne som nå går med munnbind alle sammen når de er ute og reiser. Og i Kina generelt for å beskytte seg. Men det har gjort det i 10 år. Ja, de gjorde det også når de var forkjølet. Ja. Og da gikk mange av de med munnbind. Det så vi på flyplassene rundt omkring i verden. Ja, ja. Men nå gjelder det jo livet. Ja. Og fordi at det er jo krise. Og vi er jo i en krig, en verdenskrig. Mm. Brasil er når vi snakker her i lute. USA har akkurat så vidt begynt å få litt kontroll igjen. Mm. Og vi håper de beholder den kontrollen. Og så står Latinamerika for tur. Afrika, hva skjer der? Så dette er en... Dette er en vanvittig pest som går over jorden. Så vi må gjøre som i 2. Korintierbrev, kapittel 7. Vi må søke Herren Gud. Og så står det at han skal sende frelse. Men det står også noe merkelig om at hvis vi gjør det, så finnes det underfulle måter ting kan skje på. Han skal også lege landet for sykdom og pest. Og jeg tror en av måtene han leger landet vårt på, det er å få oss til å gå med munnbind. Fordi at det som Trump sa det, så kan du bruke et skjerf om du vil, og se ut som en bankrøver, det sa han ikke. For det stopper jo mesteparten av partiklene som kommer ut av munnen når du snakker. Og når du nyser, så kommer jo en mitraljøse på noen andre. Og da beskytter du deg mot det som kommer inn, og så beskytter du de andre mot det som kommer ut. Og det er den billigste måten med munnbind. Den andre måten, det er å stenge alt ned igjen til noe av det kostet Norge nesten 1 000 milliarder kroner. Og skal vi gjøre den nedstengingen igjen 4 ganger, så koster det halve oljefondet. Du kunne fått omtrent samme effekten ved å følge disse smittevernrådene. Vaske hendene, holde avstand, og først og fremst bruke munnbind. Det har de ikke sagt, for det er så rart. Det er det ingen som tør. Derfor begynte dette TV-programmet med munnbind. Jeg tror at det er egentlig en helt annen forklaring, og det er at det er veldig få munnbind tilgjengelig. Men man kan beskytte seg allikevel, og noen finnes tilgjengelig. Du har jo i alle fall ett. Ja, men nå begynner de jo å produsere de. Ja. Og da må vi bruke de. Mm, mm. Så lenge dette er... Det vil spare oss for hundrevis av milliarder i utgifter. Og det er sånn at hvis man ser på logaritmekurvene om hvor raskt smitten brer seg, så er det slik at der de ikke bruker munnbind, så sprer det seg veldig raskt, og der de bruker munnbind, så sprer det seg mye saktere. Så det er helt, klart at munnbind hjelper. Og du har vært inne på en rar ting til, Anita. Mm. Og det er også empirisk, så det er et forskningsprosjekt. Men det er indikasjoner. I vitenskapen er det sånn, vi stiller opp en hypotese, sant? Mm. Og så stiller vi opp en mothypotese, og så prøver vi ved hjelp av verifikasjon, bekreftelse og falsifikasjon, avkreftelse, eksperimenter og empiriske notater på det som faktisk skjer, å avkrefte eller bekrefte hypotesen, ikke sant? Mm. Det er ikke sånn som utviklingslæren i skolen. Der stiller de bare opp en hypotese, og så sier de, dette må du pugge og tro som et dogme. Det er ikke vitenskap, det er kvasivitenskap. Og de da som kommer med et antiheft i skolen, der du både skal se på intelligent design, at Gud stod bak utviklingen av alle artene, og mot utviklingslæren så sier det begynte med en tilfeldighet, og så ved en tilfeldighet så utviklet alt seg til instrumentell nøyaktighet og formål og design. Ja, ren overtro altså. Ja, de tror på det. Ja. Og da blir de jo nektet å bruke den andre teorien, og elevene blir jo nektet å prøve og ikke prøve. Men når det gjelder malaria-teorien, så må vi teste den. Men det virker som om landene som bruker malaria-medisin, de har fått mindre korona. Og hvorfor? Ja. Og det er jo fordi at denne malaria-medisinen som flere land har veldig stort håp til, da, at den faktisk gjør at du kommer lettere gjennom sykdommen. Og jeg hørte på en amerikansk lege som hadde brukt dette her til mange pasienter allerede, og han sa at det som var forskjellen, det var at ingen døde når de fikk denne malaria-medisinen, og han hadde brukt det på mange. Så jeg tror at i disse dager så får vi en slags en kur,
ibland flere, tror jeg, som faktisk kan hjelpe oss til å overvinne hele koronaproblemet. Nå holder jo Rikshospitalet og de norske sykehusene på å prøve ut en del kjente medisiner, blant annet malariamedisin, om den kan ha gammelig effekt på på koronapasienter i Norge. I Amerika så har de prøvd den på flere, og det var få dødelige utfall. Det var ingen. Det var ingen dødelige utfall der den ble brukt på intensiven av pasienter som var i faresonen. Det bekreftet jo da Trump på TV. Men det er jo det problemet i Norge, at hvis Trump har sagt noe, så må media mene det motsatte. Men det er også flere andre medisiner, og det er mange veier mot målet her. Og da, i det øyeblikket man har en medisin som gjør at folk ikke dør av dette, omtrent sånn som vi ikke dør av lungebetennelse lenger fordi at vi har penicillin, Så kan samfunnet gå mer som det har gjort, mens du som er over 60, eller du som er pensjonist, eller du som har underliggende sykdommer, du bør nok uansett være veldig forsiktig også i fortsettelsen. Og det skulle jo gå greit hvis samfunnshjulene går rundt. Men du finner aldri, vi har brukt nesten all tida. Ja, vi kan bruke litt tid på dette. Vi har litt tid til. Ja, ikke mye. Jeg må bare fortelle litt Norge i dag. Vi skriver altså om hjelp til lidende i Israel. IKAI, de har fått spesialtillatelse i Israel. Internasjonale kristne ambassade i Jerusalem. Ja, de har altså fått spesialtillatelse. Og under koronakrisen så er det mange som har det vondt i Israel, som i andre nasjoner også. Og internasjonale kristne ambassade i Jerusalem opererer med spesialtillatelse fra myndighetene til å dele ut mat og oppsøke folk som trenger hjelp. Parallelt samler de inn mange tusen til online bønnemøter hver uke. Og det var dette bønnemøtet jeg var litt interessert i. Jo, også, det er fantastisk fordi at det er mange land som der folk er mye fattigere enn i Norge, og som trenger også matutdeling i en situasjon der de har mest jobben og den sorten. De kan gå ut på nettsiden til ICEJ. Ja. Du som er flink på nettsidene. Ja, det er i internasjonalt kristne ambassade jerusalem.no. Så finner du den. Men her er det altså da bønnemøte hver veke. Og da var det så stor tilstrømming. Det er jo på nettet, og det var fra hele verden. Det første var det 2500 som ikke fikk plass. Ja, 2500. Men nå utvides kapasiteten. Ja, så man ber for... Det må vi jo ta med også. Det nytter med bønn. Til og med psykologer, og det er også i Norge i dag, sier at hvis du i en vanskelig situasjon vender deg til Gud for trøst, så hjelper det. Det hjelper psykisk, det hjelper jo faktisk for at Gud er og eksisterer og hjelper, men det hjelper også deg selv ved mennesket. Så det kan du lese om i Norge i dag. Og Gud gjør selvsagt mirakler. Ja. I tillegg til den sosiale og psykologiske siden, så ligger i tryggheten som bønn og bønnefellesskap og håp og optimisme i en situasjon som ikke ender i frykt og hysteri. Ja. Og i påsken og i kristenheten så har man heldigvis, fordi at man ikke kan møtes i kirke og bedehus sånn som man pleier, så har man nå bønnemøte og gudstjeneste på nett. Og det er nydelig, og vi hørte på Ludvig Nessa, som hadde en vanlig gudstjeneste i påsken. Vi hører på mange forskjellige, som har den. Vi hadde jo fem gudstjenester på første påskedag. Ja da. Og en ting til, kunne vi høre på Trump, som ba om at alle kristne, alle troende, måtte be for verden, for Amerika, på langfredag. Ja. En nydelig tale til folket. Denne langfredagspreken, må vi nesten kalle det, til Amerikas president. Ja. Der sier han ikke de kristne. Han tar seg selv med når han bekjenner Jesu Kristi navn.
Ja. Frelse, og seieren første påskedag. Og seier og oppstandelse første påskedag. Ja. Jeg skulle ønske at alle statsminister i Europa, med Erna i spissen, og den danske, den svenske, ja, finske, engelske, jeg tror, ja, faktisk Boris Johnson, snart det der at han kan gjøre det til sin bekjennelse. Hele Europa burde det kristen kontinent, Paulus, grunnla Europa. Uten Bibel hadde ikke Europa blitt til. De burde alle bekjent dette på første påskedag. Ja. Jeg må bare si takk for at du så på forum i dag. Og så kan du lese mer om dette ved å holde Norge i dag. Og der får du blir abonnent og kan få det 5 uker gratis. Kjempegodt tilbud. Hvis du ringer 55 92 2900 55 92 2900 så får du prøve en avis som taler der andre tida. Takk for at du så på forum i dag, og nå får du Speakers Corner. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til Speakers Corner. Dette er sannelig dagen Herren har gjort. 25. april 2020, så feirer vi 100-årsjubileet. Det store jubileumsåret for folkeretten, for internasjonale kristne ambassade, for alle Israels venner. For det var kristne statsmenn den gangen som sto bak folkeretten. Det begynte med Balfour-erklæringen, der menn, statsmenn, rett ut av vekkelsen i Wales, statsminister Lloyd George, utenriksminister Lord Balfour, de sa at jødene skulle få sitt hjemland tilbake. Så kom 25. april, da under fredskonferansene etter den første verdenskrig, da ble det folkerett i Sanremo-erklæringen. Det var kristne statsmenn som stod bak, og det er Israels venner som kjemper videre for dette i dag. Jeg holder opp et blad som jeg er redaktør for, Et ord fra Jerusalem. Det er noe av det kjæreste jeg gjør, det er å gi ut dette Et ord fra Jerusalem. Det store jubileumsåret for folkeretten og for ICEJ. Også i Norge i dag markerer vi dette jubileet for folkeretten. Og vi har oppfordret alle våre venner og alle våre lesere til å takke Gud, for det finnes noe slikt som folkerett. Denne folkeretten fra Sanremo, den ble ført videre i Palestina-mandatet i 1922. Og da ble det sagt i paragraf 6 og 11, det som utenriksministeren i Norge glemmer, og som regjeringen glemmer når de stadig holder på med FN-resolusjoner. Der står det nemlig at jødene skal ha tett bosetting. Hva? Jo, i hele Palestina. Og den gangen ble det ett år etterpå faktisk også en palestina-arabisk stat. Det var jødene som generøst gikk med på at 2/3 av det mandatområdet de hadde fått utifra historisk tilknytning og gammel bibelsk rett, det skulle palestina-araberne få til en egen palestina-arabisk stat. Så den ble også opprettet og godkjent folkerettslig samme dag som Israel laget en fredsavtale med Jordan. Så araberne har fått sitt 500 ganger mer land enn jødene til 22 nasjonalstater. Norge fikk Svalbard, og Fridtjof Nansen skrev under på begge deler, og også på at jødene skulle ha Palestina. Så vi skal ikke merke varer fra Judea med det som den europeiske domstolen nylig kom med 19. november i fjor, at produsert av jøder. Vi skal ikke ha det sånn som en mann som het Adolf hadde det under krigen. Produsert av jøder, og kjøp ikke jødiske varer. Vi må gå inn i bønn, og vi må feire dette her jubileet for friheten, både for jøder og for arabere. 25. april, la oss heise flagg, inne og ute. Og Gud velsigne deg som er med, og gå på internett og sende videre.